Her er det jammen grøtkoking på gang. Det er ikke småtteri til grøtkoking heller. Det er 13 sånne grøtstasjoner skal vi ha rundt på skolen, og vi skal ha en hel masse gjester til bords. Og det her, det er liksom, det er avslutningen på punktummet for jula. Det er punktummet for jula for alle elevene, og da gjør vi det sånn hvert tredje år, slik at alle, minst en gang skal de få være med på sånn grøtfest på skolen. Så hvert tredje år så har vi et sånn opplegg hvor vi serverer julegrøt i alle korridorer, i aulene, vi dekker langbordet, et helt opplegg for å få det her til. Og, men det går veldig fint, så synger vi julesanger, vi har fått Marit Lødemær, den nye musikklederen i Fauske kommune. Hun kommer opp og trakterer orgle og oppsanger på julesanger. Vi har laget julesanghefte, så det her skal bli storstas. Det er skikkelig opplegg, men med 13 grøtstasjoner, er det mange gjester dere har beregnet? Vi har 330 til bordsjekka, og okay. Det er omtrent det pleier ligger på. Det er kanskje litt mer, kanskje litt flere gjester har vi invitert enn før, men hvis elevtallet er det ganske stabilt nå. Akkurat. Vil du nevne noe, hvem som er gjester på det her? Nei, vi har invitert alle samarbeidspartner. Pluss har vi invitert dere, og vi har invitert aviser, vi har invitert barnevern, helsestasjon, og vi har invitert PPT, skolekontoret, kateketen fra Norske Kirke, og, ja, og så videre. Masse folk. Jeg har hørt rykter om at nissen skal komme også. Masse nisser, ikke én. Og ikke bare én. Her regner vi nissene i dusinvis. Akkurat såpass, ja. Ja, i antallet til grøtkorn. Ja da, så det skal pakke til alle elevene rundt og sånt. Det er satt i spiss på det. Følg dere den gamle tradisjonen med mandel i grøten? Oi, ja da, mandel i alle grøtstasjoner. Men der har vi brent oss en gang. Elevene er jo smart. Det er folk, akkurat, vet du. Ja. Så et år oppdaget vi en elev, han har tatt med seg en pose ekstra med skålet mandler, så han delte det ut. Jeg vet ikke om han selte det, han ga det vekk til elever. For de som får mandel, de som har mandel og finner mandel, de får premie, vet du. Akkurat, så det blir en masse premie. Så det er om å et mye grønt også, for å sikre seg. Ja, det er det. Og så et litt personlig spørsmål på slutten. Tror du på nissen? Ja. I dag. I dag, ok. Ja. Nå skal vi se om vi får en prat med en grøtkoker. Hei, og navnet ditt? Anne-Grete Olsen Solhaug. Ja. Og er det her tradisjon at du er her og koker grøten? Nei, det er faktisk første gangen jeg er med og koker grøt, men jeg har vært med og spist før. Akkurat. En hjemme, er det julegrøt på menyen der også? Ja, det kan jo vel hende at det blir servert en gang nå i dagene før, ja. Før julaften. Akkurat.
Var det god gröt? Ja. Nu ser på han kameraman. Det var god gröt. Och du har löst på mer? Ja. Ja, det får du säkert. Men du har inte funnit något mandel? Nej. Ännu det här är min andra tallrik. Och du har spist två portioner, så vill du ha nummer tre? Ja. Akkurat. Kjempegreier. Hva du heter for nå? Torbjørn. Og du går i hvilken klasse? Førskolen. Førskolen. Vi prater litt med en jente ved siden. Hei. Og du heter? Melissa. Og du går også i førskolen? Ja. Har du spist to porsjoner grøt? Nei, dette er min første. Det er din første. Og du har heller ikke funnet mandel ennå? Nei. Jeg som har funnet. Og du har sett deg som har funnet? Nei, to har du sett. Nei, to? Jeg har sett som har funnet mandelen, det som heter Renate. Akkurat. Går hun i førskolen? Nei. Første klasse. Første klasse. Nei, jeg tror det er i tredje klasse. Akkurat. Bruk dere julegrøt hjemme? Hva? Bruk dere julegrøt hjemme? Bare på julaften. På julaften. Har dere noe med mandel i? Nei. Som heter Marita som pleier å ha mandelen. Akkurat. Og fordi de gjør også sånn her konkurrende. Jaha, og da får de premie når de ser. Ok. Skjørt, hvem som fikk mandelen, følg med. Oi, der kom den. Der er mandelen. Er det korrupt? Hvordan i all verden går det an? Dette er ikke korrupt. Alle her kan bevitne at mandelen lå i min grøt. Jeg fant det riktig. Ok, gratulerer. Takk skal du ha.